Grenser kan være bra for vår integritet og for at vi ikke skal skade hverandre. Grenser kan også stenge ute og såre. Grenser kan skapes i menneskers hode. Hvordan bryter vi ned de grenser som skaper redsel og usikkerhet? Hvordan oppmuntrer hverandre til å møtes med nysgjerrighet? Hvilke grenser har du bygd som hindrer deg i å møte din nabo? Fra denne høsten kan du og din klasse bli med inn i den grenseløse reisen. Ett gratis læremiddel. 16 memokort. 6 oppdrag. Eventyr. Min plass. Se på meg. Inspirasjon. Kjærlighet. Omstart.